Pupillene hennes er utvidede. Hun er iskald. Og når de måler temperaturen hennes i luftambulansen, så viser den 13,9 grader. Det er ingen som noensinne har overlevd å være så nedkjølt. Historiefortelling, spesielt når du spiller på følelser, det brenner inn informasjon rett inn i hjernebarken hos lytteren, slik at det aldri blir glemt. Jeg er fastlege og har også en doktorgrad om hjernen. Så det du hører på mine foredrag, det er ikke hva jeg tror, men hva forskning og praktisk erfaring med pasienter viser. Så når vi forteller en historie som vekker emosjoner og følelser hos lytteren, så aktiverer vi et hjerneområde som heter amygdala. Og når amygdala blir aktivert, så sendes det signaler til et område som heter hippocampus, som styrer med langtidshukommelse. Og dette er jo grunnen til at vi husker de aller fleste hendelser som involverer oss følelsesmessig veldig sterkt. Så poenget her er at hvis du starter kraftfullt med en historie, så klarer du å holde oppmerksomheten til publikum veldig lenge. Men starter du litt slapt, så er det vanskelig å hente seg inn igjen.